jeg jo trommeslager, og hver gang du blir spurt om å bidra med et eller annet, ja, Ola, du jo musiker, kan ikke du spille litt da? Så sier jeg at ja, nei, jeg jo trommis, da jeg jazz ut av det trommis, så det alltid sånn, ja, greit. Så da pleier jeg å snute av andre da, få med noen å spille med, og så kan de liksom, ja, de kan forsvinne. Så i dag skal jeg sjekke hvor langt jeg kan ta den snurtinga. Så jeg får litt hjelp av Stian, jeg får ganske mye hjelp av Stian. Jeg tror det var du som min støttekontakt. Ja, vi hjelper hverandre, gjensidig. Så jeg kan. Ha ha.